Vi er på fritidsbåtkonferansen i Haugesund. Til venstre så står Oddvar Bremseth. Han har vært politimann i over 30 år og driver nå et eventbyrå i Harstad. For 2 år siden så ble han og selskapet hans utsatt for en veldig alvorlig ulykke med de 2 ribba de har. Oddvar, du har vært og fortalt fra denne ulykka her på fritidsbåtkonferansen. Hva var det sterkeste inntrykket du sitter igjen med etter at du nå har gått gjennom den ulykka her i full offentlighet sammen med folk, eller delt alt du erfarte på den ulykka? Det er jo det at man, hver gang man presenterer den, så opplever man situasjonen på nytt, og det var vel kanskje min sterkeste, eller det var min verste opplevelse jeg hadde i mitt liv, både som privat og jobbmessig. Så det er en tøff seanse å gå gjennom hver gang man gjør det. Det er åpenbart et behov både for et sertifikat eller kompetansebevis for å kunne kjøre høyhastighetsbåter. Og en ting er beviset, men jeg tror også det er viktig med å få praktisk erfaring fra det gjennom øvelse. Pål Virik Nilsen, du er kanskje en av de mest erfarne båtførerne i Norge når det gjelder å takle høy hastighet. Du har kjørt mange verdensmesterskap, og du er en meget erfaren racerbåtfører. Nå jobber du med å overføre all den kunnskapen og erfaringen du har til andre som ønsker å lære av deg. Hva tenker du er det viktigste vi skal foreta oss nå for å få et bedre nivå på norske fritidsbåtførere som har lyst til å kjøre litt fortere enn oss andre? Det første er å få det på agendaen, og det skjer jo nå i disse dager, så det er jo veldig bra. Bare få fokus på det. Og det andre er jo å få mer kompetanse ut til fritidsbåtbrukeren. Og ikke minst, det skaper jo trygghet. Det skaper mer glede av båten. Og da kommer sikkerheten av seg selv. Så få det i ordnet former, og jeg har jo drivet med det i flere år, og stor erfaring med hva behovet er. Og det er et stort behov der ute til mer faglig opplæring rundt hastighetskjøring.